OHBOY, de er kresne chicks. Og med drepende blikk skal de jobbe lenge for å kunne få med deg en brisen chick. De er ordentlig, litt pripne. Guttene flakker med blikket. De er smarte, de er ekte. Kjæreste, evne, perfekte. Dette er hått, som å bruke blyant for å sette håret opp. Håret er vått. Det er russ 2014, og året er vårt. Nå er det snart tid. Fest med oss, her får vi aldri nok. Putt, putt, hender opp. Flasker opp. Denne går til KG-Boysa, de staute kara. De som har dugnadsjobb med å ta vare på de 97 barna. Oh yes, det er det de sa. Nok er nok, chicksa er ikke interessert. 97 stiller opp. Oh, dette er en frisk pris. Jentene fra KG er fra oven og er prikkfri. Hit me, baby. Nå er det snart russetimen. Først kommer teasen, og alle sammen gleder seg til de skal bli brisen. Nå er det snart tid. Flasker opp. Jeg spiser snus.